Top 10 Norwegian TV Series. Number 10, Be Foreigners. As we are hearing, this is happening in a number of locations all over the world. Unofficial observations seem to be pointing in the same direction, that individuals from the past appear... Rettsteknikerne virker overbevist om at dødsårsaken er kveling. Og det er vi stolt av at vi i dag kan presentere vår første ansatte med flere temporalbakgrunn. Hva om vi teamer opp der, Lars, med vårt nye tilskudd? Ja. Jeg har aldri sett for meg at jeg allerede første dagen ville jobbe på et drapsag. Jeg er nok litt overveldet selv, ja. Number 9. Vikingane, also known as the Norsemen. Skål! Skål! Fortell da, hvor har dere vært og skjedd liksom? Nei, vi kan være stolt av kona i hvert fall. Ja. Frøya, hun deltok i all plyndring, 100%. Var med på en god del av voldtektene. Ja. Frøya tvangser deg masse munkrygger her. Tvangser deg? Nei, jeg ble tatt skikkelig på senga, da hadde du plutselig satt over en fyr og bare stønnet. Number 8. Kampen for tilværelsen. Nei, nå er jeg som står der, sånn. Velkommen til Ullevål Hageby. If you can make it here, you can make it anywhere. Var det treg fordøyelse, var det det? Nei. Kortpustet? Nei. Hjerteklapp? Nei, ikke det heller. Kanskje du rett og slett er litt for tjukk? Det er ikke noe galt med runking, sant? Men man må lufte. Hva er det det sier for noe? Sier det runking? Number 7. Maskineriet. Det er en ting jeg alltid har lurt på med sånn som deg. Er det verdt det? Jeg har gjort mye dumt, Billy. Men jeg hadde ingenting med det Rana gjør. Det eneste jeg vet er at noen er ute til meg. At jeg har lagt en jævla mye arbeid i det. De vet hele jævla livet mitt. Du tog med dig vapen og penger från ett rån i Norge hem til oss, hem til mig och Lille. Förstår du vad det du har gjort? Det passet er utstedt i Mexiko. Passet er falskt. Stor misforståelse. Jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg trenger hjelp her nå. Hva har jeg gjort med deg nå? Jeg risikerer til alt for deg. Det ser jo ikke jævlig bra ut dette her, for du kommer og så oppfører jeg på denne måten her. Hva faen tror du dette her er? Lili! Jeg har hjulpet deg hele ditt liv. Det er slutt med det jeg nå på. Hva skal du dø for meg? Jeg gjør alt for å beskytte min familie. Jeg finner alt i sannheten, Ole. Hva skal du bare ha klart for deg? Number 6. Exit. Just nu så försöker jag och min fru att få barn. Jag är steriliserad, men det vet inte hon. Sen jag var 25 så har jag startat och sålt 3 olika firmor. Men eftersom jag hade mina första 100 miljoner innan jag fyllde 30 så har det varit svårare och svårare med tiden att hitta den där sortens utmaningar som ger kicken med det. Jag är gravid. Vi. Gravide. Jeg opplever jo å bli tilbedt. Og for meg er det helt absurd. Helt absurd. Jeg ser på meg selv som en grisegutt. Helt vanlig grisegutt. Uten mennesker som oss, som på bakgrunn av økonomisk ambisjon har dratt samfunnet fremover, så hadde levestandard en vanlig mann i gata vært som på middelalder. Number 5. Lilyhammer. Not so good news. Car is stolen. Stolen? Killed you. Good evening,
you bunch of seal fuckers! Somebody has borrowed my beautiful yellow Ferrari! Whoa, whoa, whoa! You're making quite a mess in my club. Where is my car? I wish I could help you find it so I could stick it up your fucking limey ass. Whether I'm right or whether I'm wrong, whether I find a place in this world or never belong. I said the balls. I was aiming for his balls. I gotta be me. How did the baddest gangster in Brooklyn wind up here? I'm wondering the same fucking thing. Number 4. Valkyrien. Forskningen deres så mye dere vil. Jeg bryr meg ikke om hva dere holder på med, og så skal ikke dere spørre meg om hva jeg driver med. Til gjengjeld, på gjestfrihet, skal dere gjøre noen småjobber for meg. Hva slags jobber det? Kikke på noen pasienter som jeg skaffer, og dere behandler her nede i klinikken. Dette en medisinsk avgjørelse. Du kan ikke bare komme inn og bestemme det her. Vi de siste dagers heldige. Vi tjener mer, bygger større, vokser fortere enn alle som gikk før oss. Alt nytt, og alt bedre enn det gamle. Og en dag den siste dagen over. Number 3. Nissene på loven. Det som tilbake på sånn bonderomantikk-tid. Ja, men det må det være, vet du. Når det er jo på en måte. Så fete damer nå, så blir det rock'n'roll her, tenker jeg. Lover, ja, jeg har blant annet gjort det, og så har jeg prøvd litt hjemme. Blant annet har jeg prøvd sånn utstemningsaktikk, da ble jeg sittende igjen til slutt blant annet. Det er jo det som er poenget her, er jo å bli igjen til slutt. Number 2. Ute i vår hage. No, Danish language has always been impossible to understand for most Scandinavians. But the reason, yes, it has been impossible to understand for us in Denmark too. So for me, the Danish language has collapsed into meaningless guttural sounds. For example, the other day, I had a problem with my bicycle, I had a flat tire. I had to go into a traditional Danish ice cream store. And when I came in, I didn't even remember the Danish word for hello. Gav skud. I didn't understand anything of him, so I just repeated what he said. Gud, hvad sker det? Jeg skal sige, lille solskine og lille skønne. Skulle jeg have en lille slag, skal jeg få en lille cykelgruppe? Skal jeg? Slag, få en lille cykelgruppe. Ah, cykelgruppe! Ja. Cykelgruppe. Cykelgruppe. I didn't know what the fuck cykelgruppe was. I just gave him some tape rest. And number 1, the best show in Norway, Dog. Du, Karin, har lyst til at jeg skal gifte dere, og du begynner å haste også, siden du ferdig med å bli gammel. Mens du vil heller holde alle dører åpne, Thomas, tillegg så er vi et par damer der ute som du kunne tenkt deg å feie over før du mister håret. Bror, da trenger du en kjæreste. Kattene mine, de er liksom barna mine, de. Dag, er du klar over hvor mange kalorier som er i den bitte lille... Du vet jo at du gjør dette her for søstre og disse skyld, men hvordan klarer du det egentlig? Ja, der står det vel også at de saktmodige skal få sin lønn i himmelen, står ikke det? Mm.
Kom igjen, kom igjen. Ja, vi skal bare ha et par billetter her, vi kan bare fjerne dere. Hallo! Pappa? Du er bestandig en jævla faren din. Men jeg er ikke interessert i Anne Beik i lag med han. Jeg har ikke møtt han engang. Og likevel så føler jeg at han opptar halve senga våre. Sånn. Mordre jævel. Sist gang du sniker deg inn bak veien hos meg. I am speaking on behalf of the entire union. Your gas and oil production will be restarted. The Russian government has kindly agreed to assist Norway. Prate hatt det inni deg. Jeg har bare åpnet øynene dine.